svartisen. En isbre her i området. Bodin bruker veldig mye som lokale navn eller stedsnavn. Og det er en stout. Så her skal det bli litt mørkere. Siste droppen må ikke tas. Med de her priserne så må man i hvert fall ta dem. Det var noe gass som kom opp. Hett. Det var ikke mye så veldig høyt. Men jeg kan love det tett. Det er veldig kremaktig. God del råste. Det er sånn brengt eller kald kaffe. Og når jeg sier kaffe, så mener jeg sterk kaffe. Jeg synes jeg sniver sjokolade. Og da snakker jeg ikke en mørk sjokolade. Nå ser jeg mer sånn mett på treet, og mer av den sjokoladen som er beregnet på et. Ikke sånn koke eller, ja, dessert. Sniv og daim. Daim av, hva er det den heter? Blå er plastikk om det. Stratos. Et lite sniv som minner om det, og som var en ganske slående fra liksom brent svidd til iskald kald kaffe, eller gammel kaffe. Humla er til stede, men svært lite. Men det er noe skyldig. Litt sånn. Ikke direkte sitron, men ikke mer, altså ikke så kraftig som sitron på smak og aroma. Men en mellomting mellom apelsin og sitron. Sitron har en pH på cirka 1, mener jeg. Jeg husker ikke apelsin. Men det er ganske mye over. Men det er sånn, kanskje sitra eller, jeg vil ikke si at det er noe britisk komma. Men det kan godt hende at det er det. Forstått han, hvis de er godt brygget, så kan de være veldig gode med britisk gomme. Men det er noe sånn citruspreg her som ikke er. Før meg 100% enig. Altså, dette ølet, må jeg si, aromaen og smaken stemmer veldig i lag.
eller harmonerer med akvariet. Det er litt syrlige preget er mer fremme på smak. Men maltbasen, kanskje sjokoladen er litt mer sånn kicka. Ja. Det er hverandre da. Uff da. Og den roast-delen er der. Kaffe, kar kaffe, svidd, brent. Rostig bolle kan lukte litt sånn hvis du brenner med et kjepp. Og så kører du vatten på den og slukker den. Men du har brent den veldig godt. Sånn at den er begynt å sprekke opp og bli sånne flaka, alle flaka. Den er begynt å sprekke. Men ikke gå over til trekål lenger. Eller bare må trekål da. Det her ølet. Likt er veldig godt. Jeg synes da, jeg spiller godt i dag. Rådene spiller godt i dag. Men som sagt så er jeg svag for bolig. Bodin er jo bare. Blodfrangen i mil ifra meg, enn meg da. Og Bodin var vel det første mikrobryggeriet jeg var borti her ifra Nordland. Og jeg lurer på om ikke det var faktisk Svartstrømme. Som jeg har sett det før. Svartstrømmen er en fantastisk godt øl. Og det her er også en fantastisk godt øl. Liker du den, så er dette en. Meget god uke. Hva slags gruppe har startet den? På grunn av norsk lovgivning. Og påbudt kasse maks på butikk da. Så det er litt vanskelig. Med at vi har den fire 74-75 da, egentlig. Den som er maks da. Så hører han ikke, går han ikke etter Major Certification Program under amerikansk. For det er han for alkoholsvakt. Men, jeg vil si at han hører hjemme, under amerikansk. For der er brukt noe av hummer som jeg kan, ja, si ok.
smak av rommet. Og ja, jeg er en stor fan av amerikanske rommet. Og jeg er en stor fan av tyske rommet. Men som dere vet så har jeg litt sånn hat forhold til engelsk. Men vi må jo komme til en konklusjon på det her. Jeg må ha med en liten sjøram. Nu är han lite skarpare. Den här han låt jag kom kicka med mig lite mer. Det kan vara det kunde jag. Jag borde egentligen inte det samtidigt. Og jeg har stor mistanke på at det er sånn hun var. Det kan jeg. Gratulerer, Bodin. Med en ren femmer. Igjen. Jeg synes det er vanskelig å gå så høyt opp som sekser da, på kommersielle bryggerier. Der er jo et som har fått veldig høye hos meg. 24. Men de ølene som har fått såpass høy som denne seksere, har vært aroma og smaksbomb for et tommerhøy. Det här är ja, innan jag förstått, ja, ok, grej, mega grej. Men, stout är inte det jag är sett och, jag var en väldigt stor fan av stout förr. Men så jag är lite lega då. Han var stout, det var något jag bryggade. Ja, massa gånger. Jeg vet ikke om jeg vil gjøre det. Det er greit å kjøpe Haverstad og Stauta. Men det er øl som er litt spesiell. Og som vet så er det mye større. Jeg sikter jo selvfølgelig til dere som følger med på Facebook. Enten i skåletrådene mine på Misi, eller på Ultima. Og det er lett å finne med på Facebook. Buksenskjegget og... Ja, jeg har på profilbildet med tror jeg har litt kortere hår, faktisk. Men, for det tar for noen år siden. Og det skal bli best. Nei, jeg tror vi sier hvert sitt.